Nei, i dag har vi gjort den, men så vi kommer til å gå herfra, fra Eidsbygaren inn da Høystakken, inn Uksedalen og opp til Slettmarkkampen. Derfra må vi muligens rappellere for å komme oss videre over til Slettmarkbyggen. Retur over Slettmarkkampen og ned til ca. 1500 meter i Uksedalen før vi besøker dagens siste topp, Galleberget. Så blir det retur da, hit til Billa. Slettmarkkampen. Ja. Turen videre går bort til Slettmarkpiggen opp til venstre. Og for å komme oss dit så må vi da med hammeren til høyre. Hvis vi finner ruta så kan vi alltid komme unna med å bare klyve oss ned. Da bytter vi kamera. Partiet uten å toppe nå. Rimelig heftig. Se denne her da. Faen, jeg gikk inn på skline her. Her er det. Å, fy faen. Kjører på. Tid for meg å komme meg ned til Uksedalen, 1500 meter over havet, så fort som mulig egentlig. Så slipper Even å vente så lenge mens jeg på Galdeberget. Fordi Even han orker rett og slett ikke å gå opp på den turen her. På den toppen her, han så tung i beina sine at han gidder han ikke. Neida, han har vært der før. Jeg gjør det for deg, Even.
Det er for å spare tid. Jeg gjør det for deg. Snakk om å gå feil, da. Den er jo der borte. Jeg gikk alt for langt sørover. We'll be right back.